Ja, vi kommer oss opp til Filefjellet. Og så har vi Suletinden, heter det, rett oppi her. Jeg har planer om å ta oss og gå opp på den i dag. Det er en veldig fin dag da. Se på det. Sola skinner. Det blåser egentlig ingenting her heller. Så det er helt perfekt. Og så var det... Det er egentlig en bomvei, ser du, som vi har kjørt opp her. Nede i båndene er det bom, men det var vist tatt bort. Ødelagt eller noe. Så vi kom oss veldig langt opp nå. Så det er helt perfekt. Vi er på 1000 meter cirka. Den toppen er jo på 1800 nå, så... Ganske høy topp, egentlig. Så det her er perfekt i forhold. Det er liksom... Litt grann nysnø, ser dere, på toppen. Så det er helt perfekt. Så nå tar vi bare og får fellene på skia. Så vi klarer. Jeg håper vi får litt muffins. Starte dagen med. Vi bodde på Fagernes Hotel i dag på morgenen. Fikk en frokost der og kjørte opp. Så nå skal vi bare gjøre oss klare. Komme oss i gang. Opp igjennom. Da ser vi alt til bilen og kommer oss i gårde. Fått på skia nå. Og fellene. De må vi ha på. Det er litt en dag. Se på det. Det er skikkelig sol. Det er snart midt i april, og det her blir første randonnéturen i år. Det har vært et travelt år uten mye tid til turer. Så... Sånn er det. Men det her er ikke en... Hvis det skal være på én tur i løpet av året, så er det her en god tur å dra på. Det er skikkelig bra vær. Det er jo god utsikt allerede, jo. Så tok vi på øverste hakket på skoene der nede, sånn at vi går... For nå går vi ganske bratt. Vi startet akkurat å stige litt. Vi ser en topp som heter Bleia. Opp på den toppen der. Men vi vurderte den nå, men... Det var litt sånn bratt og... Og så er det litt sånn slak oppe på toppen, så det er ikke mye sånn toppfølelse der. Så vi tar den der... Tinden i stedet. Men vi ser ikke den enda. Vi ser den kanskje nå når vi kommer over toppen. Så... Plutselig er kartet veien i bilen, så tar vi det på magefølelsen. Og det er ryper, to ryper. Rett der. Ah ja. Fjellryper. Jeg vet ikke om dere så det på GoPro'en, men... Det er litt mye vidvinkel. Ja, på denne turen her er det litt sånn flatt for å komme inn til toppen, altså vi kommer til å gå litt sånn som det her, bort igjennom. Det blir et spor. Randonnébrillene og sterkt lys. Deilig. Nå ser vi toppen her. Vi ser toppen. Rett her oppe. Det er en ganske lang tur. Det er 7 kilometer å gå. Nå ser det ut som den siste biten. Det blir litt vanskelig å gå opp med ski. Da må vi nok ta skia og gå til bots. Det er veldig fin utsikt her nå. Nå blir det brattere her når vi kommer forbi det slake platået som dere ser her nede.
skal vi opp her nå. Nå er det veldig fin utsikt her nå, men det er ganske sterk sol, så vi smørte inn hendene skikkelig med solkrem og sånn, og så ansiktet også før vi dro. Nå får vi se om fellene holder opp her, det er ganske bratt. Det kan være lurt å gå litt sånn zigzag ut opp igjennom når det blir veldig bratt her. Men det ser ut som det går greit her. Det er faktisk såpass lite snø akkurat her, at jeg tror ikke det er noe som helst med snøskredfare her. Det er nå. Så det er jo greit. Bak toppen her. Du vet at da skia er på vei opp igjennom. Det er ganske bratt, ser du? Det er heftig, det. Det er ikke høyt. Det blåser som en vind, da. Det er noe helt vilt. Nå har jeg det veldig lykke om. Du ser jo litt denne føken der på toppen der. Så det er bare noen få meter igjen nå. Nå kommer vi opp her. Nå begynner det å blåse litt snart. Det er flater ut. Skal vi se da, om vi kan se helt inn i Jotunheimen på andre siden her. Men nå tror jeg vi får utsikt ut mot den andre siden. Så det kan bli kult. Nå er vi på nesten 2000 meter. Vi er i hvert fall over 1800. Her har vi god utsikt. Hold the same. Thank you.
var på. Nå er jeg ute etter å kjøre litt av det bratteste der oppe. Ja, da var vi kommet oss ned igjen. GoPro-kamera, det døde litt, det. Ja, vi hadde ikke med ekstra batteri, så det ble litt kort med filming på vei ned der. Men vi fikk jo se veien opp, og så på vei ned var det faktisk ikke helt optimale forhold. Fordi det var liksom hardt noen plasser, så vi kunne ikke akkurat renne sånn veldig fint. Vi måtte liksom, ja, kjøre litt rolig og forsiktig. Så, hæ? Ja. Så det var ikke sånn superspennende å filme, men dere fikk se et par klipp med det lille kameraet vi hadde med, og så har vi kommet oss ned igjen nå. Det var veldig deilig også, synes jeg, stikker ned og ser fjellet som er fjernet. Nydelig, selv om ikke det er perfekt. Ja, det var en veldig fin tur. Det er jo ekstremt fint her. Det er veldig, ja, jeg kan absolutt anbefale det området her, da. Det er veldig mange topper i området her som man kan gå på. Så det her var jo, hva heter den her igjen? Surletinden. Det er den vi var på i dag, så den kan anbefales. Surletinden. Det er en veldig fin tur. Og ja, som sagt, så er det jo, kan det være dere må gå fra bånden da. Der nede, litt lenger nede i dalen, på grunn av det skal egentlig være bom der. Den er der bare ikke akkurat nå da. Så det er noe å tenke på at det blir, kanskje, ja, det blir jo nesten en time ekstra, tror jeg. Hvis du skal gå fra bånden der nede. Så, men hvis man går litt på, så tar det jo kanskje en 3 timer opp. Så det er ikke så veldig mye. Og du kommer veldig høyt opp på, 1800 meter. Og da har du ca. 1000, kanskje litt over 1000 meter å renne ned på. Så det er egentlig ganske bra. Men det gjelder absolutt å være her når det er fint vær, og helst ganske stille. Særlig den Surletinden, som er så, den er veldig sånn toppformasjon. Den er veldig sånn spist opp. Så vinden tar godt her oppe, det merket vi. Dere ser så sikkert det på de GoPro-klippene, at det blåste godt her. Så, men alt i alt så kan det absolutt anbefales å gå på Surletinden. Det er en fin plass midt i Norge. Så ja, det var fint å titte her. Base til mange turer. Men så nå får vi ta oss og pakke sammen. Her under denne siden har vi fått, ja, jeg tatt akkurat på med noen joggesko, det er alltid veldig deilig, etter man har hatt randonnerskia på, nei, og skoene, de er så stramme. Så nå skal vi bare pakke inn i bilen her. Og så skal vi kjøre. Det blir noen timer, det er vel 7 timer. 7 timer hjem, jeg vet ikke hva klokka er nå egentlig, jeg kan sjekke den. Klokka er nå 2:30. Så 7 timer kjøring nå. Så da rakk vi den turen her, før alle sammen kommer opp i påska. Og i dag er det fredag, og i dag er det at påskeferien begynner, og folk strømmer opp i fjellet. Så vi var før de. Så det er jo alltid digg. Og vi så egentlig ingen på hele dagen, men jeg ser noen spor her borte, hvor vi har bilen. Så det er tydelig at noen har gått opp her da, men vi var absolutt helt alene i fjellet. Så det er deilig. Da fikk jeg en randonnetur i år også, før vi drar til Island. Vi skal til Island om 3-4 dager. Så det var bra. Så selv om det ble litt sånn jalla-filming på den turen her, så håper jeg dere i hvert fall kan ta det som et turforslag da. Det er jo sant da. Det er filmer da. Ja, jeg kan skylle på pappa og filme litt. Da blir det ikke bra. Men i hvert fall så kan man ta det som et turforslag da, som dere kan teste ut selv. På Surletinden. Så bare søk opp på kartet og så ta testen ut. Det er absolutt fint. Men da ses vi. Ha det bra.